Han Knut og Elisabeth hadde bare en unge, nemlig hun Marit Knutsdatter. En dag i mai i 1758 skjedde det som skulle komme til å bannlyse navnet Knut i mange, mange år. Og forandre livet til en hel familie. Kom hit. Jeg sa kom hit. Kom hit. Knut forgrep seg på datteren. Og 9 måneder senere kom en ny unge til verden på Riset. Det ble holdt skjult for samfunnet så lenge det gikk. Men i et avhør måtte Marit innrømme at det var faren som hadde gjort henne gravid. De ble dømt til døden begge to. Til å dø på det verst tenkelige vis. Og 1 år senere bar det til Fiskholmen. For siste gang. Først han Knut, og så Marit. Og så ble alt stilt.